I dag skal vi kjøre Mercedes Sela 250e. Og E-en står da for at det en hybrid. Du ser også her det står EQ Power. Det betyr jo at den noe elektrifisert. 218 hestekrefter, 450 newton, og den har en startpris på 480 cirka, men det den 180 Sela, ikke en 250. Det jo en fin bil. Den har jo denne veldig, du ser, den skrår jo veldig her, den skrår jo ikke så mye inn i taket da, så det ikke så gærent i bagasjerommet her, eller i bagasjerommet, i baksetet. Normalt sett her så kunne jo den ha følt taket mye mer, og så hatt et større rute her. Men du ser også her at du mister jo, nå jo de 440 under den plata, ikke sant? Mens den veldig skrå, denne her, denne luka, så at du har jo ikke så høyt, det jo ikke så høyt opp her da. Så over denne bagasjetrekket så det ikke veldig mye plass. Så selv om du tar vekk den, så ikke mye du kan laste, og så vil du se når du ser inn at nakkestøttene bak veldig nærme taket altså. Så jeg tror 2 meter bak kan bli litt tøft. Ellers det en helt grei Mercedes å kjøre og alt dette her, så jeg tenker at vi kan gå inn og se litt. Den jo veldig lik alle andre Mercedes da. Inni her så har jo Mercedes kommet disse der lange, fine, det jo ikke en skjerm, for hvis du ser nøye her, så ser du at det et svart felt i midten som ikke skjerm. Men uansett da, så det jo en ganske fin sånn stor greie. Fint ratt med litt sånn flat her og perforert, og det er jo kjempefint da. Hvis vi da starter den, så det jo det helt tradisjonelle foran her, hvor du har, sånn speedometer og turteller og alt dette her vanlig, og så har du denne typiske skjermen her på Mercedes, men den styrer så veldig fint da med denne touchplata her. Det som spesielt også Mercedes, at disse små svarte her også sånn touch. Liksom, så da kan den også flyttes med denne lille touchknappen. Det liten altså. Og den hender jeg kommer borti når jeg kjører, det ikke så lurt. Så det en egentlig veldig likt om Mercedes. Dette er jo utgangspunktet en A-klasse, derfor heter den jo CLA. Men den litt lengre, og så det jo denne som jeg kaller stasjonsvogn, men de kaller jo shooting brake da. Veldig fancy. Men en annen ting som litt kult her at det ikke noe ramme rundt vinduet. Som du ser her, så det her skulle det vært normalt et sånn ramme, det det ikke på den her. Det jo så veldig vindu på den. Men det her en sånn typisk sånn cab-ting. Det jo ikke dette her da. Så jeg vet ikke helt hvorfor, men litt sånn kul detalj. Ja, jeg tenkte jo at når jeg skulle da ut og teste denne her CLA 250e, altså shooting brake, så tenkte jeg, nei, vi får ta en litt lengre tur, så nå vi liksom prøver da å ta en litt tur opp i fjellheimen. Nå ser jeg at det blitt så varmt at det jo ikke så mye snø på veiene. Det her ikke en firehjulstrekker heller, så jeg er veldig glad for at ikke det ikke for mye snø. Den skal ha en rekkevidde på mellom, la oss si, 60-70 kilometer VLTP, når det fint vær og varmt og godt og sånn. Når vi har ladet denne ut fra vår kjøring da, den siste uka her, så står den på 55-56, kanskje opp i 57 når vi har ladet den på natta. Og det tror jeg, den fungerer jo egentlig veldig, veldig godt. Nå har vi kjørt, nå har vi kjørt ganske langt da, så vi har jo ikke nå mer strøm igjen. Fordi at vi har jo kjørt nå, skal vi se hva vi kjørt da. Vi har kjørt snart 9 mil, så det ikke så rart den strømmen brukt opp. Bilen her, den får du ned i 480 cirka, men da det ikke 250, men 180. Den vi kjører nå koster 550 cirka. Da får du 440 liters bagasjerom. Denne rekkebilen vi snakker om. Du kan dra 1600 kilo på hengeren. Den veier vel cirka 1700 kilo, så ja. Det jo en veldig fin bil. Den
veldig lik disse mindre Mercedesene blitt nå med den lange, fine skjermen. Den jo, ser jo ut som en stor, men den delt I to, så du ser egentlig den skille når du studerer litt. Men den står jo som en enhet da. Det en ting som oppdaget litt på vei her, det ikke adaptiv krus, og det synes jeg veldig dårlig I dag på en I 221. Og så det blitt så innmari vanlig, så det nesten sånn at du blir litt sånn satt ut når du setter på krusekontroll, og han ikke bremser når du nærmer deg bilen foran. Litt scary. Det I hvert fall ingen tvil om at Mercedes kan lage bil. Det helt klart, og den veldig kul den her, og den blir jo da gjerne litt dyrere enn andre, men du får da en Mercedes. Og det, da får du kvalitet, det det ikke noe tvil om. Den godt skrudd sammen, den har liksom de riktige tingene. Og sitter godt, fint I rattet. Den her har jo sånne litt spesielle seter, det vil si at den har da litt mer sånn sportsseter. Og uten at nakkeputene kan justeres. Men for eksempel hvis du skal ha festet til iPad I baksetet, så har du ikke disse pinnene å feste I da. Så konklusjonen dette en veldig fin bil. Den litt dyr, synes jeg, med litt sånn kjiperen på utstyr. Men det en Mercedes. Det en halvveis stasjonsvogn. Veldig, veldig god å kjøre. Og trygt kan anbefale den, altså.